Jeg tenkte i dag så skal vi grave i søpplet etter en bra video i det. Så vi hopper bare rett inn. Ser du det? Jeg trodde aldri jeg kom til å få se det igjen. Det er min første skateboard, ser du ikke det? Vet du hva, jeg husker jeg hadde et navn på det, faktisk. Bitch! Greetings, young one. Dette er en spesiell video for meg, for i dag så har jeg fiksa mitt aller første skateboard. Først så tok jeg og banket disse sammen. Så la jeg på et annet knekt brett. Masse trelim. Så har jeg pusset rundt kanten med pussemaskin. Så har det blitt sånn. Jeg synes det ser veldig kult ut der, og det vil holde veldig bra. Jeg skal prøve noen av de nye triksene mine på det aller første skateboardet hvor alt startet, ikke sant? Så har jeg også hatt lyst til å ha de samme hjulene med trøksene og sånn. Dette er det aller første hjulet jeg har fått til. Og jeg fant bare ett av dem. Jeg tar noen andre det samme merket, og de er som trent like slitt som det de var. Trøksene er jo ødelagt, de blir veldig ødelagt. Så jeg har noen som er ganske like. Først skal vi ta på ny grip-tape. Har dere noen gang prøvd å legge grip-tape på et slitt og bulket fleece-brett? Veldig ekkelt. Se så rart det blir på enden, for eksempel. Det ble ikke så ille, faktisk. Det er sånn man gjør det ordentlig, Benny! Det er sånn, så er det igjen. Det var grip-tapen, ganske fornøyd med det. Så nå skal vi kjapt ta trøkken, og da må jeg finne bolte. Det tar en tid. Åh, det er så gøy å se det helt igjen. Ja, dette blir en gøy video. Nei, nå skater vi. Det begynte å regne ut. Det var dette jeg lærte min første kickflip og alt sånt. Først så lærte jeg å gjøre sånn. Og så lærte jeg å gjøre sånn. Du ruller så dårlig også. Du har ikke forandret, er det en bit, bitch. Og så lærte jeg å hoppe i sånn. Og det er historien min som du skater med. Fornøyd med den også, kommer fra Mad Views. Tusen visninger. En like! Nå har vi liksom gjort de triksene jeg lærte meg å gjøre på dette, så nå skal vi gjøre de jeg har lært nå med nye skills. Det er helt firkantet her, så det er veldig lite pop du hører. Det er bra nok, det er ikke så nøye. Dårlig skateboard, så krever dårlig triks. Skal du hoppe ned trappa nå? Hvilken? Den. Den første greia, altså den lille. Vann! Det var stygt! Du gikk inn i veggen. Jeg vet ikke, jeg hadde veldig lyst til å klare det, så vi har aldri klart å jobbe dette, så nå kan vi gjøre det. Jeg klarer det nå. No buttshot! Få en buttshot! Det knakk! Du ser det knakk! Du har en drittjobb. Jeg trodde virkelig at det var solid. Det føltes mer solid enn vanlig. Skal vi gå inn og kjøpe gaffeteip og fikse det? Det var dårlig lys her inne. Kan jeg fikse det? Jeg tror der skjønner du litt av hva som foregår her. Det er som julaften, bare at det er skuffende. Så er det akkurat som julaften. A, B, C, D, der. Dere, ikke kjøle musikken. Vi fikk ikke lov til å filme i butikken, så det ble ikke butikk-shenanigans i dag. Men jeg har gaffeteip. Må begynne litt slappt, akkurat som min tiss. Hans. Ja? Gaffeteip-skateboard. Vet du hva, jeg har tenkt sånn, og så bare ta og teipe masse gaffeteip rundt foten. Liksom bare på skoene sånn der. Nei, ikke sko engang, bare foten. Tror du ikke det holder nå? Se om det fungerer. Det kommer ikke, det fungerer så veldig bra. Lande skikkelig mykt. Åh, jeg kan ikke gjøre det! Nei! Nolli! Gikk det? Prøv en gang til litt. Jeg liker frukt. Jeg liker frukt. Du suger pikk. I'm your daddy man! Yeah! Bananer er min venn!
mer kjøring. Åh, litt bananer. Men mest parten frukt. Åh, damn! Vet du, vi går ned bare for å gjøre noe flat ground, for jeg ville heller få tegne noen flat ground. Så er vi ferdig. Magical entrance! Det er mange rare mennesker i heisen, så vi tar ikke heisen. Hvor skal vi? Og så over med deg. Popp over på den cracken, så gjør vi manual. Kom så! Oh my god, smooth! I will go and get it for you. Forresten, takk for 500 abonnenter. Hæ? Om du faktisk trodde på det. Jeg ble bare sånn, bruh! Jeg synes jeg fikk det til nok så bra, jeg. Ja, men den lyden død. Denne her. Jeg likte veldig godt hvordan hjulene akkurat stikker ut. Vet du hva det betyr? Denne her kan gå, den kan gå off-road. Yeah! Oh my god. Gi meg på pisse. Fitt null. Så jeg skal prøve å gjøre wall-y. Jeg skal liksom kjøre opp sånn. Så skal jeg... Au. Jeg har aldri fått til wall-y. Skal vi... Nei, triks. Bonus triks på slutten. Jeg er usikker om jeg fikk det med meg. Jeg synes det var en suksessfull video. Jeg håpte veldig å kunne henge dette på veggen, liksom. Ja, du kan jo det. Se, du kan henge det sånn. Eller ikke. Du øler det med det! Det kommer ingen til å se på videoen lenger! Gratis. Enda mer gratis. Ok, se på dette da. Se nå. Jeg ville ikke ha gjort det hvis jeg var der, han. Se hvor fin han er. Se, han er sånn pusset smooth og... Kom da. Ja, du har ikke tatt på han enda. Du må ta på han. Glatt, ikke sant? Jeg er veldig flink til å pusse. A, B, C, D. Takk for at dere så på dette. Dette var en suksessfull video. Det er veldig gøy å gå tilbake litt og prøve det gamle, aller første skateboardet mitt. Og jeg håper dere synes det var fascinerende. Det var en gøy video. Trykk like og del videoen. Kjøp det.